Til I'm Yours. Nei. Altså, du kan bare sånne homselåter, da. Hold kjeft! Er det en homselås? Han kommer til alle kaller homse. Du er en homse. Bøkket med Kiss. Hun bare fucka med henne, så brøsje med meg. Shadow settle on the place. Nei, det er helt lei. Det er en tegnklasse, Kristoffer. Our minds are troubled by the emptiness. Har Isak tipset om det? Destroy the middle. Hvorfor gjorde du det? Hva tenkte du? From the perfect start. Du skjønner virkelig godt. To the finish line. And if you're still breathing, you're the lucky one. Plutselig så føler jeg ikke jeg kjenner deg lenger. Cause most of us are heaving through. Jeg vet det kanskje er vanskelig å tro på, men jeg vil ha det sånn. Nei, jeg bare tror kanskje ikke at at det er deg han har følt på, da. The lovers that went wrong. Nå har de andre rykket crack, eller hva som skjer nå. Et klu er for eksempel at man begynner å snakke med fremmede gutter om suging. Ikke sant? Fyre som går rundt og føler hverandre i det stedet. Kardemomme! Kardemomme? Det her er sånn, damene. Sånn, ja. Hyggelig. Isak. Hva er det greia med at du Hva er greia med at disse folk som er gøy, ja? Du glemte den på fredag. Glemte hvor da? I kantina. Jeg elsker å se. Synes ikke det litt overfladisk?
bare takke klisjé for å gå til sånn. Så lage eriske kjærlighetshistorier, mann. Halla. Biologiparten her. Og vanille. 10% Tusen takk. Kul biologiparten her. Halla. Anja og Even, de skal kle seg ut som Gud og engel. Og så tenkte jeg kanskje det hadde vært fett hvis vi også matchet. Om vi kledde oss ut som katt og mus eller Batman og Batwoman eller noe. Så det bare at du en bedre å Tror du jeg bryr meg om sveisen? Ja, hva skal jeg tro? Det ser veldig sånn ut. Ser det ut som jeg bryr meg om håret mitt? Jeg har ikke hatt men sånn at det blir vanlig. Det finnes sikkert i et parallelt univers en Isak og en Even som ligger akkurat samme måte på akkurat sånn, så jeg bare liksom We're making this part of us together Ja, følger på gardiner eller noe sånt You're taking my mind off of the pressure I'm gone with the wind high like a feather Sånn det handler Your love is like codeine Girl, get stoned on you Rubbing my bones on you Nothing else burns like you Hva? Hva faen? Hva det med deg, ja? Hva skjer nå? Ripping my shirt off you Vi bare beskyttet av deg Noen med liv du kan rekke litt med. Det greier at jeg har vært litt spesielt. Jeg har blodet på 2016. Det er 2016. Det er ikke helt det. Han er ikke homo. Ikke homo. Idé han har akkurat nå. Han manisk.
mamma vet at det ikke kommer til å funke. Nei. Du vet ikke en dritt om hvordan dette kommer til å ende. Men det er ikke veldig. Done me in your bed, I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. Oh, what? It's our take. No more, no more. Yeah. It cannot. Isn't this man beautiful? Fattet sånn der poster på blokka. Det stod Even Beck Nesheim trenger støttekontakt over kjæreste. Og da møtte du deg på. Ja, jeg tenkte fy faen det var kjekk. Han vel. Kunne gjort det. Det fint å få det. Får du betalt? Ja, mor, det er en Kender du? Ikke rart at du vil møte meg. Jeg synes vi gjerne å si sånn sorry for det der greiene i fjor. Da jeg drev å... Drev å øde for deg rundt og sånn. Det liksom ikke greit. Jeg tenkte det. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Det var da du var sikker på at du sikker på. Ja, nei. Mer ikke for det. Jeg er veldig fake for det. Så jeg først kan traffe deg, så satt du for meg. Satt jeg ikke visst for deg. Checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our verse.